skal vi gjøre en test her oppe i Trillebåra. Så sitter det to karer, de er ca. 100 kilo hver. Vi har strøm på den ene, og så har vi ikke strøm på den andre. Klar, gå! Så må vi se hvor langt dere kommer. Det er mosbakke her. Snart så gir du opp. Gir meg ikke. Gir deg ikke, da. Jeg er en sterke kar, vet du. Helene, hun har jo ingen problemer. Det var easy peasy. Easy peasy, ja. Nå skal vi ned. Nå har vi bremser på. Så da holder han hele vekta igjen. Nede ved bakken. Han har at han skal prøve uten bremser. Ja, bremser. Oi, oi. Ja, du må bruke en brems. Ja, du må ha brems. Men det er jo behagelig med brems. Oh.